typisk sammenheng, men det har altså skjedd denne gangen. Og det var nettopp Fred Anton Meyer som gjorde det sist i 1968. Det stemmer vel det, Per Jorseth? Ja da, det stemmer. Jeg hadde gleden av å referere det løpet jeg. Og det var jo et av de virkelig spennende 5000 meter løpet i historien, det hvor Ferkerk holdt på å lure oss for gullet den gangen, men heldigvis så klarte Fred det. Jeg går ut fra, Per Jorseth, at du har opplevd den situasjonen jeg gjør nå mange ganger, at jeg hører delvis hva du sier, og så hva regien sier. Men når jeg bare får høre deg, da skal jeg være veldig godt fornøyd. Men Per Jorseth, hvordan opplevde du det løpet du nettopp så? Jeg tenker på Johan. Det var jo som de andre har sagt, det var jo en drøm. Jeg må tilstå ærlig at jeg var litt skeptisk på forhånd, på grunn av, vel, nå sa jo både fysioterapeuten og Koss selv at dette kneet var i orden, men allikevel så lå det litt i bakhodet. Jeg må si at jeg var litt engstelig på forhånd, men da han begynte å kjøre i vei og så solid, så var det en fantastisk opplevelse. Og så er det jo moro at Kjell Storeli så langt da ligger på en annen plass. Ja, det er jo så helt utrolig. Og det går jo nå faktisk imot dobbeltseier. Nå er jeg alltid av de veldig forsiktige sånn, så jeg har jo satt et kryss ved Rathke. Fred Anton nevnte jo også han. Men jeg tror faktisk nå i øyeblikket at det blir norsk dobbeltseier. Og da begynner det å ligne. Det begynner jo å ligne Innsbruck i 1964, da, når det var tre nordmenn på seierspallen. Så. Ja, det gjør det, Per. Og, hva tenkte du egentlig når Rinti Ritsma la i vei noe så kolossalt som vi vel aldri tidligere har sett på en 5000 meter med rundetider under 30 blank? Du, da trodde jeg faktisk at det ville ende opp med en sprekk som det gjorde. Jeg regnet med at han ville åpne hardt, men jeg synes det var litt for mye å ta i det der. Jeg tror han ville stått seg på å være litt forsiktigere. Men det er klart, det er han vet hva Koss sto for, og her må det gjøres noe. Så. Men, han er nok skuffet, og det er jo ikke den første som har gjort slike forsøk og sprukket. Skal vi være enige om, Per Jorseth, at vi så sikkert som 99,9% nå har puttet gullmedalja i en norsk lomme, men at Jorm Rathke, han er i stand til å gå på en tid som det Kjell Storeli har oppnådd, så der er vi litt mer usikre. Vi må være litt usikre der, men i hvert fall, det må jo bli to medaljer, og da kan jeg jo si at da er vi oppe i 21 medaljer på 5000 meter totalt. Dere har jo snakket en god del om de 8 gullmedaljene vi har fra før. Hvis vi da plusser til en for Koss allerede på det nåværende tidspunktet, så blir det 9. Og så blir det 6 sølv og 6 bronse, hvis Storeli blir stående der han står nå. Per.